Somebody says you got a new friend. Does he love you better than I can? There's a big black sky over my town. I know where you at, I bet he's around. And yeah, I know. Gotta see it for myself. I'm in a corner watching you kiss him. Oh, and I'm right over here. Why can't you see me? Oh, and I'm giving it my all. I'm not the guy you're taking home. Just wanna dance all night. I'm all messed up, I'm so out of line, yeah. Stilettos and broken bottles, I'm spinning around in circles. Not in the corner watching you kiss him. Far away, but still so near. The light comes on, the music dies, but you don't see me standing here. I just came to say goodbye. Thomas! Nå er det lov å vinke til jentene. Jeg tror de er veldig stolte av pappaen sin også i kveld. Åh, så koselig! Ja! Og jeg så på Lene, hun ser litt sånn til den siden, og så ser hun litt sånn til den siden, og ja, hva synes dere? Det er bra, ikke sant? Jo, det er det. Det er dritbra. Det er bare... Thomas, gåsyd. Det er... De stemmen din bare fyller rommet, og jeg er så fan. Virkelig. Og det er veldig mye bra med det, Thomas. Og det som jeg synes er ekstra utrolig bra, det er det at du både balanserer mellom å ta det helt nært, sånn at du bare synger så utrolig inderlig, helt nede, og så bare trøkker du til med en sånn tilstedeværelse og kraft som er bare helt... Det er helt rått! Helt rått! Ja. Vet du hvor råd du er? Hvis alt... Se nå. Alt jeg trenger å gjøre av dette her, så skal du forstå. Thomas! Ah! Altså, Thomas, hvordan er det å få så mye skryt og så fine tilbakemeldinger hver eneste kveld du står på denne scenen her? Nei, det er vanskelig å ta innover seg, men det er så... Sykt. Det er bare, jeg får ikke få noe ord engang. Nei. Det er bare helt... Vi skjønner hva du mener. Det er helt tullet. Det er tullet. Men du gjør deg fortjent til det.
Du gjør deg fortjent. Du, det din egen skyld at du får så god respons. Fordi du kommer ut her, det du som leverer, det du som overbeviser oss. Og det bare dritkult å høre på. Morten, hvordan opplevde du Thomas I kveld? Det ikke så mye jeg kan si her som ikke bare glir på utsiden av det som allerede har sagt. Men det en ting som enda villere. Det hvor lenge har du sunget, Thomas? Snart 15 år eller noe sånt. Nei, 10 år. Litt over 10 år. 12-13 år. Ok, greit, men jeg møtte han en gang på fylla, så sa han 3 år, skjønner du. Så da var det... det var alderen på en av barna. Bare glem den, bare glem den, ok? Men du leverer alltid... Du veldig stødig, Thomas. Veldig stødig. Du liksom helt i deg selv. Det låter alltid fint. Du leverer alltid veldig bra. Og sånn har det vært gjennom hele konkurransen. Ja, mye skryt på mentorene og stor stemning i salen. Vil du ha med deg, Thomas, igjen?